For 13. gang er det en glede å kunne ønske velkommen til et nytt reisebrev fra Spania. I slutten på reisebrev nummer 12 svikta kamera helt, og vi fikk bare en total grøt ut av det. Så derfor er det litt spennende å se hva som skjer nå. Nærmest ved et under så verker kameraet igjen. Man drar tilbake til Navalmoral, så er den første byen vi besøkte i Extremadura noensinne. Og vi har vært her så mange ganger at jeg snart ikke vet hvor mange ganger vi har vært her. Det var litt trist å konstatere at når vi dro inn til sentrum, da svikta kamera på ny. Og vi var overlatt til å ta alle bildene med et sånn minikamera, med kvalitet som en middelmådig mobiltelefon. Hoy el mundo ha dado otra vuelta, pero nadie me ha avisado. Og sånn som mange ganger før, gikk vi en fottur i høyden bak byen. Der er det ganske herlig, fin utsikt, og godt og varmt var det. Siden kamera fant ut at det ikke ville være med oss, så får vi heller se litt på hvordan det så ut i Navalmoral for mange år siden. Mange, mange år før meg og Endre, og eller Rolf, kom til Extremadura for første gang. Senere samme dag så verkte kamera plutselig igjen. Så vi får jo krysse fingrene og håpe at det vil fortsette å verke. Neste dag bare nøyt med solen. Med en balsede Valdequeñas, rett forbi Navalmoral. Herlig og varmt, herlig og avslappende. Vi trenger ikke noe mer enn det. Herlig varme. Jeg har fullstendig kommet ut av tellingen hvor mange ganger vi har besøkt Navalmoral, denne litt herlige stygge byen. Navalmoral, den har sjel. Jeg vet ikke hvor mange ganger vi har vært der, men det er ikke mange ganger nok. Så gjorde vi som vi gjorde i vår. Vi drog videre litt nordover, bare noen ganske få mil, til Jarandia de la Vera. Det er veldig mange fine fjell og mange fine turer.
vi ville gå en tur I fjellet, og kanskje også til og med ta en sykkeltur. Og vi tenkte å legge oss til på samme campingplassen som sist, på Camping La Vera. Camping La Vera vel kanskje en av de aller beste campingplassene vi har vært på I hele Spania. Den har alt, men sist vi var der så hadde de ikke svømmebasseng. Det var stengt for modernisering, men det har de gjort noen ting med nå. De har fått seg et alldeles nydelig svømmebasseng. Og det griller rundt omkring på hele området, så du kan grille så mye du vil, til og med grille de her, mens det forbudt å grille I stort sett hele Spania. Så om det lov eller ei, det tør ikke jeg uttale meg om. Spesielt lurt så det I hvert fall ikke ut å være, for det var jo fullstendig knusktørt overalt. De har en fin kunstig dam med ender og masse liv. Og som sagt altså, de har fått orden på svømmebassenget sitt. Så det går an å bare leve livet på Camping La Vera. Og det var det vi gjorde I et par dager. Før vi begynte med kroppslige aktiviteter som fotturer og sykkelturer. Selv om det herlig å ligge og nyte av solen og bare slappe av, det også litt herlig å komme seg rundt omkring. Så vi leide sykler på campingplassen og kjørte av gårde først til Losar de la Vera. Det den byen som hadde rennende vatten midt I en av gatene. Men vi dro ikke ned til sentrum på denne turen. Vi kjørte bare rett gjennom Losar de la Vera. Garganta de Quartos ligger rett ut forbi Losar de la Vera, I retningen mot Madrigal. Her det virkelig fint. Det naturskjønt, det restauranter, det en bademulighet I en kulp som på mange måter ser ut som et naturlig svømmebasseng. Så her det vel verdt å stoppe. Dette kan jeg bare anbefale på det aller varmeste, spesielt når det varmt. Hvilket fantastisk sted! Vi hadde håpet å komme til oss det via Nueva de la Vera, men området ikke spesielt flatt, og temperaturen var veldig høy, så vi inn så fort at så langt var det helt urealistisk å sykle på en dag. Men Talla Veruela ikke så verst alternativ det heller, så vi satt kursen den veien I stedet for.
Spania har jo stort sett et problem med at veldig mange personer kaster søppel overalt. Men i Talavera de la Vera, der fantes det ikke søppel. Det var, jeg tror det var 8 råskasser bare her på den store åpne plassen i bildet, eller det bildet du nettopp så. Så denne byen utmerker seg med ingen søppel i gatene, så det var jo veldig hyggelig. Viandar de la Vera er det vel strengt tatt ikke så veldig mye å si om. Liten småby. Og ja, det er alltid hyggelig å besøke sånne små byer som ikke er vant med å se turister. Du kommer veldig tett på lokalbefolkningen og får alltid veldig god service hvis du stikker innom en bar for å ta en kopp kaffe. Og det var nettopp det vi gjorde i denne byen. Viandar de la Vera var den siste byen vi besøkte på denne sykkelturen. Så var det bare å slite seg opp den bratte bakken opp til Losar de la Vera. Neste dag dro vi til Guerrero de Santa Barbara for å gå en fottur i fjellet som vi for så vidt har gått en del av før. Men denne gangen håpte vi å komme helt opp til fjelltoppen. Jeg kan nesten si at himmelen er mål for denne fjellturen. En ting som jeg aldri slutter å undres over, det er hvor dårlig de merker turstiene sine i Spania. Det er alldeles herlig turterreng, men å finne fram, det er ikke det letteste. Det er litt uforståelig. Litt underlig, rett og slett. Men vi har jo vært på deler av denne turen før,
så vi skal nok klare å finne frem til toppen, hvis vi bare ikke slipper opp for tid. Som bildene kanskje gir inntrykk av, er stien ikke spesielt lett å gå. Den er veldig uryddig med steiner og holdt på å si enda flere steiner å forsere. Det er i hvert fall mye som mangler på å kunne kalle dette en trapp opp til himmelen. Så vi måtte jo bare innse at dagen ble for kort. Hvis vi skal gå opp til toppen, kommer det til å bli natt og mørkt lenge før vi kommer ned. Så her er vi nede med Eltrabukettet igjen. Den flotte, skal vi si, kilden. Det er egentlig ikke helt det da, men i mangel på et bedre ord får vi kalle det for det, som vi besøkte i vår. Og når det gjelder fjelltoppen, så skal vi nok få besøkt den. Alle gode ting er tre, heter det, og vi satser på å besøke den med tredje forsøket, og det blir i 2016. So etter noen dager i La Vera, drog vi tilbake til denne gratis campingplassen vår ut forbi Navalmoral. Det er jo greit å spare litt penger. Og der er det en by som heter Val de Honcar, som jeg aldri har besøkt før. Og det å besøke småbyer er som sagt veldig kjekt. Så det skal vi gjøre nå. Val de Honcar, en liten småby som ligger rett ut forbi Navalmoral.
Valde Hunkar var ingen verst småby. Vi kunne godt tenkt oss å bo der. Det føltes som å bo midt på landet. Denne byen er på langt på vei akkurat det vi er på jakt etter. Med plass til å ha hest midt inne i sentrum. Hvis det er et sentrum da. Sentrum lever vel akkurat der som kirken ligger kanskje. Ellers beitemarker midt inne i sentrum av byen. Det er ganske trivelig. Bildet viser hvordan veien mellom Naval Moral og Valde Hunkar så ut i gamle dager. Og enda en gang havner vi i Naval Moral. Denne byen nordøst i Extremadura, så jeg ikke klarer å forklare hva vi liker så godt. For byen er jo ganske stygg. Men det er noe spesielt med Naval Moral. Jeg tror ikke det bare kan være det at det var den første byen vi besøkte i Extremadura. Naval Moral er en veldig trivelig plass å være, selv om byen rett og slett ser ut omtrent sånn som Sandnes. Og enda en gang overnatter vi med en ballsede Valde Canyas. Denne plassen er vel den gratis campingplassen, hvis vi skal kalle det for det i gåsøgne, har brukt mest. Det er en flott plass, så det er ikke så veldig vanskelig å forstå at romerne ville anlegge et tempel her. In constant sorrow all through his days, I am a man of constant sorrow, I've seen trouble all my place where I was born and raised, the place where he was born and raised.
Dette skiltet har vi vist i et tidligere reisebrev. Det står, vær så snill, ikke hiv søppel. En ting som alltid gjør meg trist, det er å se hvordan folk ikke tar hensyn til det. Området er dessverre nok så tilstrøtt med søppel. Perhaps I'll die upon this train. Perhaps you'll die upon this train. You can bury me in some deep valley. For many years where I may lay. I am sleeping in my grave. While he is sleeping in his grave. Maybe your friends think I'm just a stranger. My face you never will see no more. I'll meet you on God's golden shore. He'll meet you on God's golden shore. I nærheten av Embalsede Valdekenias ligger det veldig mange kjekke småbyer som vi har tenkt å besøke nå. Og heldigvis så har kamera fungert veldig bra, så det skal sikkert bli en fantastisk flott tur. Bohonal, det er Ibor, er den første byen vi stopper i. Dette er sentrum av Bohonal de Ibor. Dette er Plaza de España, som inneholder kirke, ajuntamento og alt det du trenger av servicekontorer.
Det går fint å bo I Bohonal de Ibor. Spørsmålet bare pris og tilbud. Har de noe godt leie? Ja, det ingenting feil på byen. Den har ingen turistattraksjoner, og det helt perfekt. For det har vi ikke lyst til å ha. Vi vil ha en rolig by. En rolig plass å bo. Nå har kamera fungert godt så lenge, at vi har nesten ikke tenkt på muligheten av at det skal kunne svikte igjen. Men plutselig... På veien til Mesas de Ibor, så skjer tragedien. Kameraet konker helt ut, og nå ser det ikke ut som det kan være mulighet til å få liv I det igjen. Tragedien et faktum. Valdecañas de Trajo må også dekkes med et lite minikamera. Vi får ikke liv I vårt gode gamle Canon-kamera. Det har tatt sine 100.000 bilder kanskje, og nå vil det bare ikke samarbeide mer. Vel fremme med gratis campingplassen vår, gjorde jeg en avtale med far om at han skulle sende et nytt kamera I posten, så vi kan plukke opp I Guadalupe. Sånt som data og hjemme elektronikk og underholdningselektronikk faktisk ganske dyrt I Spania. Det meste billig, men akkurat den type ting ganske dyrt I Spania. I mellomtiden fant vi ut at vi ville ta en tur til Plasencia. Plasencia også en by vi begynner å bli ganske lommekjent I. Men vi får ikke nok av byen. Den herlig den også. Hadde det ikke vært for Plasencias litt kalde vinterklima, hadde den definitivt vært med på listen med plasser det kunne være aktuelt å bosette seg I. Og vi la oss som vanlig til på camping La Chopera.
Kommentatoren til disse reisebrevene har I den senere tid begynt å se ut som en langhåret pøbel. Men 1. september det nok. Det slutt på det. Se her hvor vakker han ser ut. Camping Chopera en herlig campingplass. Med det beste svømmebassenget noen campingplass I hele Spania, så litt vi har klart å observere, har å tilby. Det rett og slett helt topp å være her. Men vi liker jo også veldig godt byen Plasencia. Den omringet av elven Herte, og det en slags grønn oase. Ikke selve byen da, men området rundt helt herlig. Og her solporten, Puerta de la Sol. En ganske fin plass å være. Spania har veldig mange bra barer. Bar Raben en av de beste. Der alle tapas gratis, og du kan velge tapas, og de veldig gode. Og de serverer pils I forvokste melkeglass. Dette et halvliterglass. Det veldig, veldig anbefalesverdig. Ta en tur til Bar Raben, hvis du I Plasencia. Dette en av de andre favorittbarene våre, La Caleta, som ligger mellom Plasencia og Camping La Chopera. Men den har vi jo presentert uførlig I et tidligere reisebrev. Det var der vi så på tyrefekting sist. Den dagen vi drog videre fra Plasencia, prøvde vi, som alle andre dager, Canon-kamera igjen. Og undere over alle undere, etter å ikke ha fungert på veldig, veldig mange dager, så fungerte kamera igjen. Så nå får vi tatt noen gode bilder. Lazy day, lazy day, upon the shore. Malpartida de Plasencia ikke så alt for mye å skrive hjem om. Men så kan det være at synet vårt litt farget av at vi faktisk fikk en regnbyge på oss. Den første regnbygen på Extremadurask jord siden 16. mai. Vi hadde en regnbyge på vei ut av Vallada, det så. Men I Extremadura har det ikke regnet siden 16. mai. I hvert fall ikke på oss. Og det klart å skryte av Malpartida de Plasencia I dårlig vær,
lite vanskelig. De hadde en kirke som ikke var spesielt fin, og ja, kanskje Malpartida de Plasencia er bra i solskinn, men vi fikk ikke opplevd det i solskinn. Det regnet når vi var der. Første regndråpen i Extremadura siden 16. mai. For summer rain. For summer rain. Or anything else. Prophet, hold your hand up into a cluster of bees and listen. Love of my life, here is all our honey. Yes, so we can change the world together. And if we're still invited to walk in this body, I'd go for a saucer full of secrets or more. But last thing I heard of was that God had left the lands for a brand new universe. You were supposed to say, my golden circus girl, so sailed away. The lion tamers are no longer due to play. Whoever brings the seven seals, and lets the angry angel. Heldigvis så ga sommerregnet seg på veien til Castellada, en by på veien til Navalmoral.
Og så havner vi i Embalse de Valde Kenyas igjen. Ja, vi gjør faktisk det. Den mest brukte campingplassen vår. Gratis campingplassen, vel å merke. Midt mellom Embalse de Valde Kenyas og Navalmoral ligger Peraleda de la Mata. Det en veldig trivelig liten småby, og denne dagen her hadde de marked og forberedte seg til stor byfest. Men tragedien inntrådde på mange måter. Kamera som fungerte veldig bra i går, fungerte bare to bilder. Peraleda, så var det over på minikamera. Og uansett hvor mye vi dunkte og forsøkte alle tenkelige knep med å ta ut batterier og la det ligge og vente, så kom det aldri mer liv i vårt gode det gamle Canon-kamera. Så nå er vi virkelig over på minibilder fra et minikamera. Som sagt så ligger Peraleda rett ut forbi Navalmoral. Og Navalmoral, jeg vet ikke hvor mange ganger vi har besøkt denne byen. Det er veldig, veldig mange ganger. Byen er trivelig, og denne turen opp til fjellet har vi gått også ganske mange ganger. Så det er ikke så mye mer å si om det. Navalmoral, en trivelig by, selv om man ikke ser ut i det hele tatt. Som tidligere sagt, så ser han ut omtrent akkurat som Sandnes. Denne kvelden gikk vi en tur langs Embalse de Valde Kenyas, som vi ikke har gått før. Det gjelder jo å finne ut mest mulig område. Heaven from hell, blue skies from pain, can you tell a green field from a cold steel rail? Og så drog vi til Guadalupe. Som tidligere sagt har far sendt et kamera til denne byen. Men allerede rett ut forbi Guadalupe skjønte vi at noe var feil. Aldri sett sånn et liv med parkering i hytt og pine og så mange busser og masse styr. 8. september, det er festdagen til hele Extremadura. Og selvfølgelig, postkontoret var stengt. Så noe kamera ble det i hvert fall ikke denne dagen.
Fredag 9. september gikk vi til postkontoret i Guadalupe for å høre om kameraet var kokt. Det jo på tide å begynne å ta litt bedre bilder enn de dere ser her. Men damen på postkontoret kunne bare beklage ikke noe kamera var kokt. Vi kunne bare foreslå at vi prøvde igjen i morgen. Og ja, det var vel ikke noe annet å gjøre. Så vi gikk en liten tur over den broen som har gått over så mange gang før. Og det ble kveld, og det ble morgen neste dag. Campingplassen i Guadalupe pleier å være et stille sted, men akkurat denne helgen, denne lørdagen, var det invasjon av campingvogner fra Nederland. Vi gikk opp til postkontoret i Guadalupe for å høre om kameraet var kommet. Men akk nei, det hadde ikke kommet. Kom tilbake på mandag. Hvis det ikke har kommet da, så skal jeg ta og ringe og høre, sa damen. Hun hadde lyst til å yte den beste tenkelige servicen. Søndagen, da var vi bare nødt for å gå en tur uten noe godt kamera. Og det ble kveld, og det ble morgen neste dag. Så var mandagen kommet. Og vi besøkte postkontoret enda en gang. Og hurra! Pakken var kommet! Og her kan vi se bildet av det minikamera vi har brukt de siste dagene. Og her kan vi se et bilde av postkontoret tatt med det nye kameraet. Det er litt av en kvalitetsforskjell, hva? Altså, i Guadalupe nå, med et nytt kamera. Det en stor glede. Det en stor glede å kunne ønske velkommen til gode bilder atter en gang. Dale el día libre la experiencia para comenzar y recíbelo como si fuera fiesta de guardar. No consientas que se esfume, asómate y consume la vida granel. Hoy puede ser un gran día, duro con él. Og noe av det første vi gjorde med det nye kameraet var å ta en tur på en gammel vei som heter Camino de Guadalupe. Ja, det føles som en stor dag med nytt kamera. Begynnelsen på Camino de Guadalupe har vi gått mange en gang. Det jo den veien som fører til Rutas de las Ermitas. Og ja, akkurat her har vi vært mange ganger. Men vi har aldri gått rett fram før.
Neste dag bestemte vi oss for å gå, holdt på å si, like til himmels. Så høyt det går an å komme opp i forhold til Ruta de las Ermitas. Opp på den fjelltoppen vi har tatt bilder fra en gang tidligere. Dette er bare begynnelsen på trappen opp til himmelen. Hvis du vil kalle fjelltoppen over Guadalupe for himmelen. Den er så nær at du kan nesten ta på den. Så jeg synes det er nok så rettferdig å kalle den for det. Stairway to Heaven. Å tenne opp ild er farlig, står det på dette skiltet. Og her er beviset på det. Store, avsvidde områder i store deler av Extremadura. There's a lady who sure all that glitters is gold. And she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed. With a word, she can get what she came for. Ooh, and she's buying a stairway. Og her, så nær at vi kan ta på himmelen, avslutter med dette 13. reisebrevet. Vi ønsker hjertelig velkommen til reisebrev nummer 14. Det kommer på en TV nær deg om ganske kort tid. There's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misbehaving. Smoke through the trees and the voices of those who
new day will dawn for those who stand long, and the forest will echo with laughter. To heaven.